Ja, man kan jo sikkert kjenne at det går inn på seg når han altså, forteller det på den måten da, og sier at han alltid taktisk. Da årets første episode av Paradise Hotel gikk av stabelen, begynte det med et smell. Kevin sa blant annet at han valgte Tina som partner utifra taktikk, og fordi hun var det han kalte styggest. Bilder kan ljuge, og det vet jeg selv også, at jeg kanskje ikke hadde så veldig mange heldige bilder. Så jeg tar meg egentlig ikke veldig nær av det, og så kan man egentlig bare si right back at you. Jeg kommer sikkert til å bli munnsling for noe av det som skjedde på Paradise Hotel, fordi at det var et spill, og jeg var der for å vinne, og nei. Hva Tina kom til å si, det er jeg litt usikker på, men hun kom sikkert til å bli litt sjokka, det regner jeg med, men jeg tenker ikke noe på det. Jeg bryr meg som sagt bare om meg selv, liksom, og ja, jeg tenker ikke på hva andre folk sier. Det synes ikke jeg er helt greit, for jeg har også sagt ting om han som jeg jo egentlig ikke tar tilbake, så jeg tror han får smake på samme mynten, da, for å si det sånn, så vi har nok samme tankene om hverandre, tipper jeg. Nei, jeg bryr meg egentlig ikke om noe hva andre folk sier. Folk får bare tro hva de vil, og så folk får bare bli kjent med meg i stedet, og jeg vet selv at det er en herlig type, og det vet jo Harald, og så det kan han underskrive på, så jeg bryr meg noe om hva andre folk sier. Så jeg tror ikke noe stress i hele tatt. Altså, man velger ut etter utseende. Så tåler ikke hun at hun var den styggeste dame, så la det være opp til hun, liksom. Ja. Hun skjønner selv at det var et spill. Det, sånn er jeg bare.